Det blir dramatisk i denne ukens Kompani Lauritzen når Wanda klarer å skade seg under dimmekampen. Se på dette. Åh, fy faen, jeg fikk en strekk. Altså, det var jo en helt sånn merkelig smerte. Til å begynne med så kjente jeg det hele leggen fra kne og ned. Åh, fy faen, det er vondt. Dritvondt. Det viste seg jo at det var røkede muskelfibre. Jeg hørte at det smalt inn i leggen. Vil du ha litt vann om det? Kom her, ta oss og drikk litt. Det var veldig kjipt. Jeg husker at jeg satt og sa flere ganger sånn, jeg vil gjennomføre og jeg vil fullføre. Jeg ville gi liksom Lise en ordentlig kamp da. Men jeg skjønte at det ikke var mulig. Vi var jo i aktivitet fra tidlig på morgenen til sent på kveld, så legen sa jo at det var egentlig bare snakk om tid før leggen min plutselig skulle sprekke opp. Vi ser snart. Ja. Ja, veldig snart. Med krykker sikkert. 74 Masjadi, tre av.